oriented. Det kom på tape. Asi, hva gjorde han? Kommer den ikke på? Jo, den kom på, men jeg tror jeg vet ikke hva som skjedde med noen andre. Thank you.
Kom igjen, Mark. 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 Hva er det?
Andre mål. Maya.
Gå! Ta plassen til Julie! Og med Pia inn som mindre løper! Okay. Yep.
Men, Kristin! Ja, Thea, litt lenger inn. Thea, litt lenger inn. Du har ledet med 10 mål nå. Ja, fy fader. Det er greit, Pia på plass bare! Ja, det er for gært at det er 2-1. Ja, det er helt vanvittig. Bra, Kristin. Ja, bra mål! Tid!
Kom igjen! Barn er skadet! Spill ut! Spill ut! Jeg vet ikke, vet du, det er sånn fra av og på, men vi må sjekke det uka nå. For du sliter mer og mer egentlig. Nei, det er ikke det som... Han har kommet siste uka, halvannen egentlig. Så, men det har vært så opp og ned, plutselig så sier han at det er helt uproblematisk, men da har han slitt, ser jeg, så det... Å, det er en mot en! Yeah.
Han var litt høyere. Thank you.
Fint! Ja, det er bra jobba, Pia! Og Pia ned! Magitea, Maria, barn litt inn! Magi!
Høyre! Kom løp! Kom igjen! Fall, Maren, fall! Det blir kontra noe, så er du hjemme, altså.